Han för i år. Eivind Henriksen har åpnet med et dødt kast. Så det er 3000 meter for kvinner. 7,5 runde på banen her. Der har vi Kristine Eikrem Engeseth til start. Hun visste ikke at hun skulle løpe 3000 meter når hun sto opp i dag. Men Camilla Sissler, som trener med brødren Ingebrigtsen, skulle altså komme hit med et par flyvninger fra Zürich. Flyet ble, det første flyet ble innstilt, og da rakk de aldri stevne. Da måtte Eikrem Engeseth gå inn som reserve, og det er også årsdebuten utendørs for en litt plutselig start på sesongen. Flere som skal by på hard konkurranse her. Linn Nilsson gjorde en strålende 3000 meter på 9.01,50 da hun ble nummer 7 under Diamond League-stevne i Stockholm. For bare 6 dager siden. Sklabas for Schweiz har gjort 9-12 i år. Tyrkia er alltid sterke på distanse. Løp finaler på hinder i VM i 2015. Kaja Østlem. Godinho har en veldig god pers, men har løpt svagt i år. Så har vi Roms fra Belgia, 9-19 i år. Kristine Eikrem Engeseth har 9.06,98 som personrekord fra 2014. Har jo vært best på 1500. Hun har slitt mye med skader. Det har vært klubbytter, det har vært trenerbytter i de siste årene. Hun har vært et stykke fra sitt beste. Får vi se hvor hun står i år i sin sesongdebut. Minkinka fra Bulgaria. 47 år bare. Heslip fra Irland har 9.13 i år. Og Finland får selvfølgelig applaus her. Karin Storbakka. Kan bli et ganske jevnt løp litt i overkant og 9 blankt dette her, hvis noen tør å sette fart. Ja, det her jo ren mesterskapsløping. Her det ikke noe harde løping, ikke noe fartsholdere inne i bildet. Da det jo spennende å se om det noen av jentene som villig til å sette litt fart fra start. Den tyrkiske jenta her, Özlem, har jo en pers rundt 9 blankt, 9.02. Og det jo sånn at det gjerne de som ikke har særlig god spurt, og som i hvert fall ikke stoler på spurtegenskapene sine, det jo dem som gjerne kan sette litt fart fra start her da, for å prøve å riste av noe potensielt brysomme spurtere før man kommer så langt. Og så er også høyde for menn i gang. Og her ser vi startlista. Det er Kristoffer Nilsen som representerer Norge. Han har hoppet 2.10 tidligere i år. Har en personlig rekord på 2.21 fra 2010. Så for 7 år siden var det han satte den. Eikrem Engeseth lagt seg nest bak. Skulle løpe 5.000 i morgen og må doble da. Her den første konkurransehelgen i år. Har gjort gode treninger, derfor hun ble tatt ut til 5.000, selv om hun ikke har noen resultat i år. Den ventet litt med å ta ut jenta som skulle løpe 5.000. Det var litt usikkerhet knyttet til det uttaket. Ja, det er ikke bare å knyte på seg piggskoa og dra 3.000 på bane hvis man ikke vant den kvaliteten på treninga. Da blir det fort litt stive, vonde legger, og leggene bør helst være i orden før 5.000 meter i morgen, men stiv. Er rutinert og har vært med og gjort mye før. Så kan stavkonkurransen bli avgjort. Siste forsøk på 4.45 for Minna Nikan, og vi ser at det gikk ikke. Og dermed så blir hun nummer 2, og Nicole Büchler fra Schweiz har som ventet vunnet denne konkurransen. Har gått over 4.45 i det første forsøket sitt. Og da skal lista egentlig legges opp på 4.55 for å se hva Büchler gjør. Hun kan jo bestemme selv nå. Og så er det 3 steg, og det er Sanna Nygård fra Finland som hopper her. Sanna Nygård som er nummer 4. Og som da innleder den 4. og siste omgangen.
har 13,40 som det lengste hoppet sitt oppnådd I andre omgang. Det var det vi så her I et opptak. Kom vi opp mot passering 1000 meter. Og fortsatt Eikrem Engeseth langt bak I feltet. Det tror jeg fornuftig. Hvis vi har sett hva hun har gjort I tidligere deltakelser I EM for lag, så har hun knallåpnet, gått alt for tøft I starten og fått det på slutten. Nå gjør hun en litt mer forsiktig åpning her. 3.05, 9.15, slutt til helt grei åpning. Jeg tror Kristine skal være glad for at det ikke går fort. Det også fornuftig gjort at hun ligger der og ligger. Jeg kunne tenkt meg å sette litt mer frekvens, litt raskere takt på Kristine, men... Alt I alt bra. Og så kommer Gabriela Petrova fra Bulgaria og hopper 13,98 I den tredje omgangen. Og hun da nummer to med det resultatet. Det bare Patricia Mamona fra Portugal som har hoppet over 14 meter. 14,02 har hun. Og Sofie Olsholt fra Norge på tiende plass med 12,42. Litt bak hennes personlige rekord. 18 centimeter bak hennes personlige rekord på 12,60 fra tidligere I år. Da ser vi da de... Fire som får være med I den siste omgangen I tre steg. Opp mot passering fire runder igjen. Som ventet så det Özlem Kaya da, fra Tyrkia som drar. Tok jo bronse på 3000 hinder I EM I Amsterdam I fjor. Eikrem Engeseth startet også som hinderløper for løp faktisk VM da, I Osaka for 10 år siden. Det også I EM 2007 hvor... Hun satt sin personlig rekord på 1500 på 4.09. Går I forholdsvis I en fart. Eikrem Engeseth avanserer I feltet. Flere sterke løpere foran. Hun har brukbar fart, Eikrem Engeseth, for å se hva hun kan få til på slutten her. Etter en lang, lang konkurransepause. Så har vi også fått besøk oppe I boksen her av Jonathan Kvarko, som vant 100 meter. Gratulerer! Jo, tusen takk for det. Det må ha vært en fantastisk opplevelse. Ja, det var helt fenomenalt. Kjente bra ut allerede fra oppvarmingen, så jeg har bare gått ut og gledet meg I dag. Beste tid I går I forsøket, beste tid nå. Du bare 20 år, det går jo raskere og raskere og raskere år. Hva har du gjort på trening som har gjort at du har blitt så mye bedre I år? Godt spørsmål, men jeg har jo startet å løfte litt mer, trene litt mer generelt, for jeg har blitt bedre I grunntrent, så jeg kan gjøre mer ting. Så treningsmengden generelt har økt. Hva det store målet I år? Komme til U23 og løpe fort der. En medalje der hadde vært helt fantastisk. Det ble et litt spesielt løp hvor det var en 20-start, en sveitser som nektet å gå av banen. Hvordan opplevde du situasjonen der nede? Ja, det jo alltid kjedelig når noen blir tatt for 20-start, og han her nektet jo å gå. Så var det litt størselig det, men man tenker jo bare på seg selv og prøver å fokusere på løpet, det som skal skje etterpå. Hvordan du fornøyd med tiden I dag I motvind? Ja, det var når jeg så 10.35 så tenkte jeg bare yes, det jo... 600 eller bak pers. Så hørte jeg minus 1,3 og da tenkte jeg bare nei, det var helt fantastisk. Veldig gøy. Hva tror du har I kroppen I år hvis du får perfekt vind under litt varme forhold senere I år? Jeg tror det skal gå an å løpe fort da, rundt VM-kravet type. Og det på 10-12. Det 10-12. Det får vi håpe etter hvert så skal du begynne å jakte den norske rekorden, men da skal vi gi deg et par år til. Vi får ta med oss slutten av dette løpet. Tusen takk for at du tok deg tiden til å komme opp hit, og lykke til med 4x100 meter. Tusen takk for det. Eikrem Engeseth avanserer her. To runder igjen. Jeg synes hun løper våkent og fint. Har gjort dette på en helt annen måte enn hun gjorde I Tallinn for 4 år siden, for eksempel da hun løp hinder. Spennende å se hva Eikrem Engeseth kan få til på slutten her. Hun overrasker litt så langt. Det nok ikke noe tilfeldighet at de har plukket ut her. De har vist seg frem på trening, slått noen andre jenter på trening som holdt brukbart nivå. Og den 1000 meter nummer to som ble så rolig som den ble, den taler nok til Kristines fordel. Og se på pusten og ansiktet at hun ikke helt I kjelleren heller igjen med 1,5 runde igjen. Hun skal jo ha litt fart da. 1500 spesialist som hun har vært.
Ja, klaget nesten litt på steget I starten. Jeg synes hun står litt lenge I hvert steg. Det blir litt sånn statisk, men nå begynner det å se bedre ut, synes jeg. Nå veldig strak og fin I hofta si, og skyver godt I fartsretninga. Nå går Nilsson da, som nylig gjorde 9-0-1 på Stockholm kraftig til, og da får Engeseth litt problemer. Sammen med Irske Hestlip, så slipper de. Det jo tyrkeren Kaja Østlem som går med her. Sammen med sveitsiske Sklabas, så skiller de seg ut. Kan Eikrem Engeseth klare fjerdeplassen her da. 350 meter igjen I dette øyeblikk, og Nilsson gjør et kjempeløp her for Sverige. Konkurrerer for Helle, svensk mester på 1500 meter, men også I terrenget på lengre distanser. Så har mye på lager, og I god form. Så kommer Sklabas etter. Som Kristine skal prøve å være litt taktisk rundt den fjerdeplassen nå da. Ja, det ganske pigg den irske jenta I rygg på Kristine utenfor bildet. Og favoritten her, Østlem Kaja, slipper. Har ikke sjans, det går mot svensk seier her. Hvis ikke sveitsiske Sklabas kan komme tilbake. Engeseth nå passert av Irland og Hesley. Ja, Nilsson har mer på lager på oppløpet her. Går fra opptur til opptur. Pers under Diamond League stemmen I Stockholm. Og så seier her. Noen sekunder dårligere tid. En fantastisk avslutning. Kristine Eikrem Engeseth blir slått på slutten av Irland, men sesongdebuten godkjent. 10 sekunder bak persen fra 2014 og inn på en femteplass. Ja, det var flott gjennomført av Kristine. Altså, det skal ha skryt for det. Det ikke så lett å bli for det første slengt inn I denne konkurransen for å sesongdebutere på 5000 meter, men når du I tillegg tar 3000 på sparket fordi at Sisler ikke kommer til start, så synes jeg det her mer enn godkjent. Flott sesongdebut og flott gjennomføring, ikke minst av Kristine. For 9.16.35 av mindre enn 6 sekunder bak Eikrem Engeseth, som for kort tid før neste løp, 5000 meter I morgen. Noen savner kanskje Karoline Bjerkeli Grødal. Hun løper 1500 da I morgen. Her får vi satse på at Eikrem Engeseth kommer seg. Hun jobber som personlig trener, og der går I trening døgnet rundt, får jeg inntrykk av. Så hun forholdsvis godt trent og skal nok takle to løp på to dager. Sverige har en litt ny type her. Vi har jo Sara Lahti, de har Merat Bata. Men Nilsson, hun seiler litt opp der. Som heter for kvinner med Kristine Eikrem Engeseth på femteplass. Nilsson sørger for 12 poeng til Sverige.